Ja, da kan vi ønske hjertelig velkommen til Aker stadion. Orkla da, som ett poeng foran Molde før denne kampen her. Ja, kjem til avslutning her. Strålen gjort av Lynemar da, som kjem til en OK avslutning. I bakgrunnen til Fofana, tar ned den på kassa, kan legge ut I feltet, og der får vi 1-0 til Molde, Magnus Grøde. Strålende angrep av Molde 2. Bomme rett og slett på kula der, Ole Løkken. Så da mot Fofana I bakgrunnen. Og så det vel Ødegård som kan sette to. Det en stor sjanse det. Får den videre Breivik. Så mot Fofana som litt for sent ute. Inn fra Breivik. Grødem som hadde over. Ja, det mot Grødem igjen, men Orkla får hedda unna her. Børsett her uten Fofana. Slipper den inn, Grødem, og så det mot Bolsø, som nesten får den, og så det Ødegård, som setter inn 2-0 til Molde 2. Ja, så for faen, det en kjempemulighet for Molde. Breivik her igjen. Kan det skytes? Ja, ok, forsøk det. Grødem her da, ut mot Nyheim. Skal vi se hva isforingen kan få til. Tilbake til Grødem, og det nesten 3-0. Fint gjort av Breivik, for faen han tar over. Så det Breivik som kan skyte, eller inn I feltet. Finn ikke en lagkammerat. Så kan det bli en kjempekontering I stedet for Orkla. Skal vi få en redusering her da, ut mot høyre. Og det skytes, men det midt på Kranings. Bolsø ut mot Grødem. Fin ball dette. Grødem skal du komme til avslutningen da. Veldig mange Orkla-spillere da å komme seg forbi. Og så det Bolsø som setter den like utenfor. Og da sier dommer at vi får ta en liten pause. Ikke vant til denne kulden som har kommet. Det har vært litt kaldt I dag. Her kan Orkla få en mulighet. Skal vi få redusering? God redning av Kranings. Breivik I skuddposisjon. Stormen inn I feltet, både Ødegård og Jubar Kovland. Fofana forbi her nå, og skyt over. Store rom her nå for Orkla. Kjem I stor fart. Kan komme til avslutning også da. Skyt utenfor. Nok en gang da. Breivik som slår den ut mot venstre. Ødegård som setter fart videre til Nyheim. I feltet, og der skal vi få 3-0. Det David Fofana. Og her kan vi vel få en redusering. Han setter den iskaldt. Her da, her kan det bli veldig farlig hvis den ballen går videre nå. Her kan vi få en ny scoring, og så det Skjølstad som får... Rydda opp I dette. Her det rom å utfordre I. Får overlapp her også fra Breivik. Tilbake igjen til Ødegård. Skal du komme til avslutning også da? Bra mulighet det. Inn I feltet her fra Breivik. Og her kan vi I hvert fall nok en scoring, men den sniker seg så vidt utenfor. På banen I denne kampen her. Klart best, spør du med. Og så får vi en kjempetabbe. Fin ball dette til Nyheim på venstre sida. Tidlig innlegg, og det strålende innlegg! Og vi har 4-1. Man kan få den ballen inn I feltet her. Meget godt gjort. Kan vi få 4-2 her da? Ja, offrer seg målespilleren her. Inn igjen I feltet, det var keepermat. Bokser unna Kranings. Der det slutt. Molde 2 vinner meget, meget fortjent. 4-1.